Jeg skal gå tilbake til litt dette med flere informanter. De informantene som de tradisjonelle informantene her er jo foreldre, andre omsorgspersoner, ungdom og lærere. Barnevernsarbeidere kan jo også være relevante informanter som omsorgspersoner. Og det er kjempeinteressant hvor forskjellige resultater man får fra ulike informanter. Det er av stor verdi hvis de forteller det samme, og det er av stor verdi hvis de rapporterer forskjellig. Det er en kjempeviktig informasjon. Og hvorfor får man forskjellige resultater? Da jeg begynte med dette for 20 år siden, eller vel så det, og jeg har brukt både ASEBA og STQ, så trodde vi i stor grad dette var et metodeproblem. Så tenkte vi, ja, men det er et dårlig instrument, for det er ikke enighet mellom ratere. Men sånn er det jo ikke. Det er livet som er sånn. At mødre og fedre vurderer forskjellig, og så videre. Og hvorfor? Og da har jeg satt opp noen punkter her. Et poeng er at de er jo sammen med barn i ulike situasjoner. Skolen og hjem er helt forskjellige. De har ulike relasjoner til barn og ungdommen. Og det, naturligvis, mor og far kan også ha helt ulike relasjoner som gjør at de vurderer helt forskjellig. Det er kjempeviktig informasjon som kan brukes både i vurdering og i tilbakemelding og samtaler med foreldre. Og lærere kan ha en helt annen relasjon. Så kan man ha en ulik indre skala for vurdering av problemer. For eksempel en som selv har erfaring med problemer, for eksempel, for å bruke et stereotypt eksempel, en far som selv har vært mye urolig i barndommen, kanskje sier, ja, men sånn var jeg jo, det kaller ikke det et problem. Ikke sant? Da har han en skala, mens mor vil kanskje kunne ha en annen skala. Eller en foreldre som selv har betydelige psykiske plager, som selv er deprimert. Det vil jo være et ledd i det å være deprimert og vurdere pessimistisk. Sånn at foreldrenes egen situasjon, de vil jo også slå ut i forhold til vurderingen. Og det er klart, dere er i en helt spesiell situasjon der, fordi at barnevernet kommer inn som et mulig tiltak, og med alt det innebærer. Og hvordan ønsker da å foreldre, ungdommer og lærere å fremstille dette barnet? Det er jo ikke en nøytral situasjon dere er i. Noen ganger så vil foreldre ønske, vil på en måte foreldre være så overveldet av bekymringer at de gir et kraftig bilde av problemer. Og noen ganger vil de være redde for omsorgsovertagelse og vil underkjenne alt som er av problemer. Ikke sant? Sånn at dette er ikke objektivt. Det er ikke sant. Det er en subjektiv vurdering fra noen informanters side om hvordan de vurderer det akkurat nå. Ikke mer enn det. Er dere enige i det? Ja. Det er et viktig tema i seg selv. Men det jeg tenker er at når vi da har dette med forskjellige informanter, så gir de hvert sitt bidrag, og så kan vi legge det sammen til en helhet. Og det er vår oppgave. Å prøve å på en måte da forstå hva sier dette samlet sett. Og tenke at ja, læreren ser barn i denne situasjonen, og ser dette. Foreldrene ser dette. Vi legger det sammen til et samlet bilde. Og enighet kan bety at problemene er veldig omfattende og forekommer både hjemme og på skolen. Jeg dropper det der siste. Så skal jeg si noe om hvordan vi skårer, og den praktiske jobben dere skal gjøre. Og man skårer da sånn at, skal vi se, jeg tror jeg tar det neste. Nei, jeg tar det her. Man skårer sånn at man legger sammen antall skårene på problemer. Jeg skal vise hvordan man gjør det. Og så har man ut fra normmaterialet noen grenseverdier. Som gjør at man kan si at dette er høy skåre, dette er ikke høy. Så har man noe som heter algoritme, som jeg skal forklare hva er. Som er litt spesielt for STQ. Innenfor flere informanter har jeg sagt hvor viktig det er.
Så skal jeg si litt om det som jeg kaller screening-egenskaper. Ja, hvor godt dette instrumentet til å identifisere de som faktisk har problemer? Det veldig viktig, og det viktig for dere. Og litt for styrker og svakheter ved de enkelte informantenes skåringer. Så det et viktig poeng. Og dette gjelder ikke bare STQ, dette gjelder spørreskjemaer i vårt felt. Det en stor usikkerhet knyttet til resultatene i enkeltsaker. Det det vi kaller målefeil. Det veldig lett å tro at når et barn skårer 15, så 15 15, og det mye, for eksempel, sant? Hvis normen Men det jo ikke gitt at det 15. Det en usikkerhet knyttet til dette målet. Det ikke et centimetermål eller et millimetermål, og man må ikke glemme det, at tallene tall med en usikkerhet knyttet til. Så man ikke overtolker resultatene. Og på gruppenivå, da slås det sammen mange, ikke sant? Da ser man på gruppen barnevernsbarn, hvordan skårer disse samlet sett, da det ikke så viktig. Men hvis man skal bruke dette til å vurdere enkeltbarn, så det kjempeviktig at man ikke overtolker. Og jo kortere en skala jo større blir målefeilen. Så det viktig. Hvordan kan man så score dette? Dere har dette skjema, gir det til foreldrene, dette skal vi prøve i gruppene, får det tilbake igjen, sitter med et utfylt skjema. Det kan håndskåres, eller det kan skåres på internett. Og jeg vil definitivt anbefale dere å score på internett. Da får man en score for alle skalene, og så får man en beskjed om dette høyt, lavt og så videre, og det i forhold til britiske grenseverdier. Så det må vi komme tilbake til. Hvor gode de for Norge? I første omgang nå så kjøper vi dem som akseptable for Norge. Og da kommer det ut som om det normalt, og da det satt, der det bare satt inn et valg. Hva kaller man normalt? Og i denne sammenhengen så har man sagt, de som har 80% lave skår, kaller vi normalt. Og det veldig mye, for da plukker du 20%, ikke sant? Langt over den prevalensen jeg nevnte fra barn i Bergen på 8. Men så sier man lett forhøyet, det kalles i det engelske skåringsprogrammet borderline, det de 10%. Da har vi kommet opp til 90%. Ikke sant? Så det de som forhøyet, og der de delt i to kategorier, forhøyet og klart forhøyet. Det de øverste 10%, og det vel de som vi må tenke virkelig har et avvik. Hvordan gjør vi da dette i praksis? Og dette med normer, og hvordan vi skal forstå resultatene. Det altså 5 skalaer som jeg har nevnt før, og spørsmål om funksjon. Og de skåres 0, 1, 2. Når dere gjør det på internett, så trenger dere ikke tenke på den saken, for da gjør programmet det. Og så får dere da 0 stemmer ikke, 1 stemmer delvis, 2 stemmer helt. Og da får dere en sumskåre på hver skala som fra 0 til 10. Og så får man en totalskala fra 0 til 40. Ikke sant? Og hvis dere tenker en delskala fra 0 til 10 og en skåre på 7, så kan ikke dere vite om det en høy skåre eller lav skåre, eller hvor høy den ikke sant? Da må man ha normer. Og det ligger i programmet. Og impact-skåren skåres fra 0 til 10. Så det liksom det mulige. Håndskåringen, den gikk jeg litt en del inn på sist, men jeg har i grunnen funnet ut at det ikke meningsfullt. Det tungvint. Det man kan bruke et overhead ark, som jeg hadde kopiert opp sist, og da satt vi og gjorde det i gruppene. Så får vi gjort det, og en skåringsark, og samler resultatene. Men hvis dere skal bruke dette, så kan jeg i grunnen ikke se noen grunn for at dere skal drive med håndskåring når alle har tilgang til en datamaskin. Det håndskåringen kanskje har som en fordel, som datamaskinskåringen ikke har, og som jeg synes dumt, det
at du får ikke ut svarene på det enkelte spørsmål. Du får på skalaene, og jeg liker godt å kunne se svarene på de enkelte spørsmål. Særlig hvis hvis foreldre sier at de synes her det mye problemer og lærer ikke synes det, eller ungdommen ikke synes det, så vil jeg gjerne vite på hvilke enkeltspørsmål det de har virkelig vært uenige. Og det synes jeg nyttig for å kunne gå tilbake og snakke med dem. Og det får man ikke automatisk ut her på internettskåringen. Da må man gå inn i håndskåringen. Derfor så har den kanskje en viss plass, men og det, jeg synes det synd at vi ikke får det på internettskåringen. Jeg har sendt med dere dette her, hvor jeg rett og slett tok og gikk gjennom spørreskjema, og så har jeg sagt hvilken skala det hører til. Jeg har prøvd å vise det på fem forskjellige måter, ikke sant? Det gule emosjonelle problemer. For da kan dere se hvilke spørsmål det som hører til den, de fem spørsmålene som gule. Vet du hvor ble det femte av da? Der, redd for mye lettskremt. Da får dere også en, jeg synes det all right å vite at man, det må passe på at dere ikke blir sånn mekaniske, at dere bare tar og legger det inn, og så får dere noe svar ut. Dere må ha litt substans på hva det vi har spurt om her, og hva de har svart på. Det derfor jeg liker å kunne se svarene på enkeltspørsmål. Redd for mye lettskremt, ikke sant? Nervøs eller klenget i nye situasjoner. Og noen av disse vil også ha en veldig annen valør om du har en 6-åring eller en 16-åring. Så det all right. Men jeg har laget den for dere, og så det noen, vanligvis skårer man 0, 1, 2, men noen ganger det snudd. Ganske ensom, leker, nei, det, hvilken det? Mange. Hvilken det her da? Som regel lydig gjør vanligvis det voksne ber om. Der det Der det stemmer ikke som å ha et problem, ikke sant? Dette sånn den som man kan bruke. Alt dette ligger på nettet. Så hvis man da ønsker å gjøre en scoring for enkeltproblemer, så kan man ta ut den der templatet, og så legger man det over, og så ser man dette adferdsproblemer. Hvordan skal de, da trer de spørsmålene frem som hører med til atferdsproblemer. Da kan man se det. Det må finne en god måte å gjøre dette her på, så det ikke bare blir mekanisk. Dette ligger også på nettet, og jeg har sendt med til dere. Det en oppsummering av de fem skalaene, og de fem, hvilke spørsmål det som ligger i dem. Og det klart dere har mulighet til å overføre manuelt, fra et skjema, hvis dere har en sak som dere ønsker å se, ja, men her må jeg skjønne mer hva det de har svart, så kan dere legge det inn i dette skjemaet. Her det å merke seg at det et sånt som heter informant rated. Det vil si informanten da foreldre eller lærer. Og så det et som heter self-rated. Så det må passe på at dere bruker det riktige. Og på baksiden av dette arket som dere fikk med her, så står det hva som normene for foreldreskåret og for lærerskåret. Så dette hjelpemidler som ikke brukes i internettskåringen. Dette var bare et eksempel, ja. Det håper jeg bare. Dette ligger også på internett og heter scoringsark. Det har jeg tenkt dere skal bruke i gruppene. For det dette viser, det for den enkelte informant. P betyr parent, T betyr teacher, og S betyr self. Når dere får ut en score på totalproblemer, for eksempel, på 20, så står det i internettskåringen at den høy. Men da skal dere vite hvor høy. For ut fra det jeg sa om at det usikkerhet ved skåringene, så ikke sant, hvis den ligger på 17, hvor sikkert det da at den høy? Da den liksom akkurat på kanten, ikke sant? Mens hvis den ligger på 24, så den veldig høy. Sånn at det noe med at det gir dere en mulighet til å vurdere hvor store avvikene, hvis dere bruker det skjemaet.
Så jeg vil råde dere til, vi har prøvd å tenke gjennom hvordan kan dere gjøre dette mest mulig praktisk. Og når dere får ut svarene fra internettskåringen, så vil jeg lagt dem inn I dette skjemaet her. Satt en ring rundt. Og da vil dere også få et visst bilde av, ja, mor skårer der. Lærer skårer her. Dere vil få et bilde av I hvilken grad de enige. Og du kan, dessverre det bare en for parent her, men da kan dere bare si, ja, mor skårer her, og far skårer der. Dere kan skrive en M og F, ikke sant? Så får dere et visuelt bilde av det hele. Det tror jeg nyttig, så det vil jeg råde dere til å prøve ut. Og her har dere da, dette total, ja, så kommer hver enkelt skala her. Skjønner dere det der? Ja. Det også viser, det altså lærere og foreldre, de bruker samme skjema her. Men det ikke samme normer for lærere og foreldre. Altså en score på 16 for foreldre ligger den her. Altså den ligger innenfor den som her man kan kalle et grenseområde. Altså innenfor under 90. Mens for lærere så ligger det høyere. Fordi lærere og foreldre har ikke samme standarder, ikke sant, inni seg. Så det gir en god mulighet for, og det gjelder hele veien her, å sammenligne informanter ut fra de normene som Så må jeg si en ting som litt dum. Og det at dette jo et stort aldersspenn. Og det gutter og jenter. Og som dere ser her, her står det ikke noe om at dette passer for gutter fra 11 år og oppover, for eksempel. Her har de gjort en tilnærming som, hvor normene ikke kjønns- og aldersspesifikke. I internettskåringsprogrammet så står det ikke noe sted. Men for meg så det åpenbart at da bruker de alders- og kjønnsspesifikke normer. Så på det viset internettprogrammet mye riktigere enn denne her. Dere med? Ja, fordi har du en gutt på 6 år, så bør du bruke en norm for gutter på 6 år. Ikke sant? Og ikke for jente på 17. Det liksom noe helt annet. Ja. Selv om så veldig forskjellig. Så det dere vil oppleve noen ganger, for det jeg opplevde, dette har jeg nå drevet og prøvet meg ut på, og det derfor jeg skjønte dette, det at når dere da får ut skåringen fra internettprogrammet, så står det på internettprogrammet at det en score på 3 for eksempel, altså normal under 80-persentilen. Nei, på internettprogrammet så kan det være en scoring på 4, og så kalles det normal. Og så lurer dere på, ja, men I all verden her, så står det jo ikke under normal. Her står det under grenseverdi. Nei, under i denne her midtkategorien. Det skyldes at internettskåringen riktigere, fordi den sånn at det den litt misvisende, og dere vil lure på, ja, hvorfor stemmer ikke dette helt? Men jeg skulle ønske at vi hadde hatt denne her for kjønns- og aldersgrupper. Det ville også vært litt komplisert, da skulle dere ha så mye tilgjengelig. Så internettskåringen sannsynligvis den riktigste, men der likevel, det ikke store forskjeller dere kommer borti. Så jeg vil likevel bruke dette for å merke av resultatene I det skjemaet, for det synes jeg et godt hjelpemiddel. Og så får dere bare merke av der hvor dere ser at det forskjeller, for det kan dere se innimellom. Skjønner dere det? Ja. Og det litt dumt at det sånn. Men jeg skal faktisk ta opp med Gud, men om man kunne lage at man fikk resultatene på internett ut I et sånt skjema. Så at det tror jeg nyttig for praktisk bruk. For det synes jeg faktisk kan godt kunne gjøre. Sånn at det lå på nettet. Han har jo gjort et kjempearbeid med at alt mulig ligger på nettet. Men han har ikke laget en full manual.
Sånn at når man lurer på sånne ting som jeg begynte å lure på her, så finner du liksom ikke helt noe sted. Du kan rikt nok skrive til han, og han svarer vanligvis i løpet av en halv dag. Han veldig grei sånn. Men det mangler litt sånn bakgrunnsdata på nettet. Ja, så det det dere skal gjøre. Legg inn svarene. Skåres automatisk. Da får dere ut resultatet for hver informant for seg. Dette har jeg allerede sagt. Og så sammensfattes resultatene. Og det det som heter algoritme. Det skal jeg si litt mer om. Det interessant, for det gjør ikke andre skjemaer. For når du sitter da med mange informanter, så kan man lure på, ja, men hvordan... Hva er riktig her, eller hvordan skal jeg sammenfatte dette? Det jo Rikka Seba, for eksempel. Men han har på en måte laget en måte å prøve å sammenfatte resultatene på, som jeg skal vise dere. Det det han kaller seg en algoritme. Det en slags sånn mekanisk, matematisk måte å sammenfatte det på. Og det han gjør, han setter sammen resultatene, så har han laget... og han har naturligvis gjort en jobb for å finne ut hva som korrekt. Han har sagt, hvis vanskeskåren til, eller problemskåren til foreldrene er over i høy, og den også det for lærerne, så er det sannsynlig at dette et problem. Han har skjønner dere det? Han har laget et matematisk uttrykk, og hvor han da har naturligvis gjort en jobb for å se, altså hvis flere informanter enige om at det høyt, så det sannsynlig at det høyt. Hvis en informant mener det veldig høyt, så kan det være høyt. Hvis en informant mener det litt for høyt, så det ikke så sannsynlig at det for høyt, ikke sant? Altså han har brukt en logikk. Eller hvis man på den impact-scoren sier at her det et problem som plagsomt i mange sammenhenger på skolen og hjemme, så det et problem. Det har han prøvd å sammenfatte. Og da ender han opp med noen kategorier. Og da han over litt i en diagnostisk tenkning. Da snakker han om disorders. Han snakker om emosjonelle forstyrrelser, adferdsforstyrrelser, hyperaktivitet, eller en hvilken som helst diagnose. Og så sier han, ja, ved hjelp av denne, så tror jeg det lav risiko, og diagnose bare et ord her. Det ikke altså, men dere kan bare i stedet tenke at det et reelt problem. Det lav risiko for at det et reelt problem. Det kaller han unlikely, og der det igjen ca. 80%. Det mulig risiko, ca. 10%. Det høy risiko, ca. 10%. Så skal jeg si litt om screening, og det kan virkelig teknisk for dere, men jeg tenker at det litt viktig, siden et av de mest relevante formålene for dere her, det jo på en måte å bruke dette i en tidlig utredning for å vurdere har dette barnet problemer? Ikke det riktig? At det en list, og det egner det seg for i og for seg. Men vi skal se litt på hvor godt det egner seg. Og da har jeg satt opp en sånn firkantet boks her, hvor jeg har sagt en test kan være positiv eller negativ. Og da må dere tenke, i dette tilfellet snakker vi om SDQ, det liksom testen vår. Og vi kan si SDQ, en høy score på SDQ en positiv test. Lav score på SDQ negativ test. Og så har vi et eller annet kriterium som vi sammenligner det med, som på en måte ment å være tenkt å være fasiten. Altså hvis vi sier en høy score på emosjonelle problemer, og du så har gjort et grundig intervju med en full vurdering og satt en depresjonsdiagnose, så har barnet en depresjonsdiagnose, ikke sant? Hvis SDQ bra, og det klart, nå kaller vi det der en slags gullstandard, det det jo ikke, for diagnoser jo ikke noen, de jo heller ikke sanne, men når vi tenker dette her, så tenker vi at det de representerer en slags sannhet for oss.
Da burde en høy score på STQ burde samsvare med at barnet faktisk har emosjonelle problemer. Ikke sant? Med en mer grundig. Det det vi her kaller sanne positive. Skårer høyt, ja, har et problem. Sånn ville vi gjerne det skulle være. Hvis barnet har en lav STQ, så burde det ikke ha emosjonelle problemer, men det burde ha ingen diagnose. Det kaller vi sanne negative. Hvis barnet skårer lavt på STQ, men faktisk har en diagnose, kanskje en depresjonsdiagnose, da kaller vi det en falsk negativ. Ut fra STQ trodde vi ikke barnet hadde et problem, men det hadde jo faktisk et problem. Så det da har vi et problem. Hvis dere sitter i barnevernet og anbefaler bruk av STQ, og barnet skårer veldig høyt på STQ, og så har de ikke en diagnose likevel, det kaller vi en falsk positiv. Da har dere sagt, ja, dette barnet tror vi har et problem, bør henvises videre og så videre på dette grunnlag. Men det var ikke sant. Så vi ønsker at hvis denne testen god, så skal vi ha sanne positive og sanne negative, og ikke de der de laver støy. Og det derfor jeg skeptisk til dette tiltaket i den NOU-en, med at alle skal scores, for vi har jo en del av de, og de ville da ta masse ressurser hvis vi begynte å score alle barn på skolen og i barnehagen. Og her bruker vi noen begreper som heter sensitivitet og spesifisitet. Det tror jeg vi glemmer litt nå her nå, for det blir litt komplekst. Så har jeg et eksempel fra et område som jeg har jobbet i, og derfor så er den greit å ta, og fordi det er så bra. Hvor du som venter barn? Fotografen vår venter barn i dag eller i morgen eller hvilken som helst dag. Og da alle som har fått barn vet at da tar vi blodprøver på fødeavdelingen for å identifisere barn med medfødte sykdommer. For tiden er det medfødt hypotyreose og følgingssykdom, og det er veldig sjeldne sykdommer. Vi tar blodprøver på over 50 000, nå er det 60 000 fødsler i år i Norge. Og så skal vi, når det gjelder hypotyreose, identifisere 15, 16, 20 stykker i året. Det gjør vi ikke perfekt, men bortimot perfekt. I det regnestykket der, så ville det vært håpløst hvis vi hadde mange falske positive. Hvis mange av dere fikk telefoner hjem om at blodprøven var positiv, og så har det ikke barnet hypotyreose likevel, det ville skape mye trøbbel. Ikke sant? Og mye uro. Og enda verre, hvis det var mange barn som hadde hypotyreose som ikke blodprøven klarte å ta opp, sånn at man trodde at alt var i orden, og så var det noe feil. Det ville vært enda verre. Men dette funker kjempebra. Det bare noen få falske positive og falske negative. Sånn ville vi gjerne det skulle være. Sånn er det ikke i psykisk helsefeltet, for våre spørreskjemaer er ikke så gode som de laboratorieprøvene. Jeg har tatt med et eksempel fra CBCL, fordi der har vi faktisk sett på det i Norge. Det gjorde Tore Nøvik i 1999. Et forholdsvis lite materiale, men slett ikke verst. Og hun så da på de som hadde høy CBCL, og så gjorde hun omfattende intervjuer. Og da har jeg kalt en pasient, de som hadde en diagnose. Og vi ønsket altså at alle med høy CBCL skulle være pasienter. 10 av 15 var det. Alle med lav CBCL skulle ikke være pasienter. Så 68 var riktig klassifisert her. Synes dere det ser bra ut, eller er det noe problem? Det er et problem at det er falske positive og falske negative her. Og hvis dere tenker dere at dere satt i barnevernet her, og skulle plukke ut de med et reelt problem, og så hadde 15 stykker som hadde en høy CBCL, så ville 2/3 av dem, ja, ha et reelt problem. De der ville sannsynligvis være litt rett under grensen, så det er ikke sikkert det var så viktig. Men det er klart det er et problem, det er ikke en korrekt klassifisering. Men ingen metoder i vårt felt er noe bedre enn dette. Dette er faktisk bra, men det er langt fra perfekt, det er det man må vite. Du har feilklassifisering, både
falske positive og falske negative. Det de falske negative og det de falske positive. Så man må vite at det ikke centimeter eller millimeter mål vi holder på med her. Det ganske grove mål. Det de falske positive og falske negative. Men det 9 stykker altså ut av 77. Så det faktisk bra, men et problem allikevel. Hva med STQ? Der har vi nå brukt... Det en norsk studie fra Nord-Norge som har Brønnbo som har sett på dette i barnpsykiatrien. De som kom ut med man kan kalle det probable og probable og possible. Det var 3 kategorier. Normal, possible, probable. Probable det mest alvorlige. Altså det de øverste 10%. De burde fange opp. Da, her har jeg brukt begrepet sensitivitet og spesifisitet som jeg ikke kan ta meg tid til å gå inn i nå, men 1 korrekt. Altså da har du korrekt klassifikasjon. Den ikke så verst. Men den der betyr mange falske positive. Det det dere skal vite. Hvis dere ber de kommunale tjenestene om å bruke STQ, så vil de faktisk få ganske mange falske positive. Og det betyr at når de kommer tilbake med et resultat som litt høyt, så det ikke gitt at det høyt. Dere må etterprøve det. Da det greit. Dere må bare være klare at det ikke en sannhet dere får tilbake. Dere får tilbake en indikasjon. Det med? Det alltid de som kan minst som overtolker resultatene mest. Jo, fordi, ikke sant, du kommer ut i tall, og særlig når du har internettprogrammer, så virker det så sant, og du kommer ut, og det står tolkninger og alt mulig. Det fryktelig farlig, det veldig godt hjelpemiddel, men dere må ha kompetansen til å vurdere funnene. Det derfor dere går på kurs. Og dere må vurdere dem kritisk, og vite at det ikke en sannhet. Nå dette riktig nok, det ikke gjort i barnevernet. Nei, det ikke gjort i barnevernet. Dere vil kunne få andre resultater. Det gjøres en studie nå i Bergen som kommer til å se på akkurat det samme i for barn i fosterhjem. Så det ikke gitt at dette det samme, men generelt så må dere vite at det ikke en korrekt klassifisering dere får ved å bruke dette instrumentet. Eller noe annet. Skal vi se. Jo! Så har jeg tatt inn emosjonelle forstyrrelser. Og det for å vise totalskalaen, den har 25 spørsmål. Den fungerer da bedre enn en skala på 5 spørsmål. Feilklassifiseringen ved en liten skala vil alltid være større. Og 5 spørsmål for å klarlegge emosjonelle problemer lite. Det snakk om angst og depresjon, det store temaområder, og 5 spørsmål lite. Og det dere ser at her i Brønnbos studie så var det som heter sensitivitet, evnen til å plukke ut de med virkelige problemer, den da betydelig redusert. Og det viktig for dere fordi at noe av hensikten for dere å bruke STQ, det ikke nødvendigvis å vite at et barn har et adferdsproblem, for det vet dere allerede. Det for å kunne få en litt mer differensiert profil, sånn som jeg har forstått det, på hva slags problemer har barnet, og har det også emosjonelle problemer. Det får dere et bilde av, men feilklassifikasjonen relativt stor på emosjonelle symptomer i dette, og både fordi det en liten skala, og fordi det den kanskje ikke god nok på emosjonelle symptomer. Det dumt. Men sånn det. Det betyr ikke at dere ikke kan bruke det. Dere får en profil. Men det betyr at dere må tenke og vurdere. Skal vi se. Denne vet jeg nok så håpløs. Og jeg har ikke trykket den ut for dere. Men det et par poenger her som jeg har lyst til å vise dere. Det
Dette fra en engelsk studie, en av Goodmans studier, hvor de har sett på i hvilken grad plukker de forskjellige informanter ut de som har problemer. Det som jeg snakket om, at det forskjell mellom informanter. Og det da selvrapport, lærerrapport, barnerapport, og så det kombinasjon. Lærer selv, carer det, ja. Det, altså det foreldre, omsorgsperson, omsorgsperson selv, omsorgsperson, lærer og alle tre. Det som budskapet med denne tabellen, at når vi har selvrapport alene, så ser dere at hele veien, så det ganske lav sensitivitet. Altså perfekt 100, og dette ligger under 20. Dårlig. Der hvor den best, det der hvor vi kunne vente den var best, nemlig på å plukke ut angst og depresjon. For det vet faktisk ungdommene noe om. Det en internaliserende problem. Men overall så må dere ikke stole på selvrapport alene. Når det gjelder å identifisere hvor mye problemer det er. Det interessant, lærere jo da mye bedre. Dette any, altså alle diagnoser på en gang. Da plukker de ut 60% av de som har alle diagnoser. Og det ganske bra. Lærere gode informanter. Bruk lærere. Det kan virke litt tungvint, men de kjempegode informanter. Omsorgspersonen ligger her på omtrent samme nivå. Det forbausende. Det som så budskapet når man legger inn flere personer, så øker evnen til å plukke opp hele veien. Når du har alle tre, så plukker du opp nesten 90% av de som har en psykiatrisk lidelse. Og da begynner det å bli veldig bra. Plukker opp alle i dette tilfellet, men det lite antall her som har hypokinetisk lidelse, det 100%. Og mange hele veien. Så det et godt og sterkt argument for å bruke flere informanter og sammenfatte det. Og særlig å ikke bruke selvrapport alene. Men så må dere ikke gå inn andre krøften og si at selvrapport kan vi ikke ha med, for det så dårlig. For det gir jo informasjon, det ungdommens informasjon, ikke sant? Så har jeg en til her, og så det STQ. Hvis du bruker den der algoritmen som sier denne, det sannsynlig at dette barnet har en emosjonell forstyrrelse. Det sannsynlig at, i hvilken grad henger det sammen med at den faktisk har en? Og det en prosent på, det er emosjonell forstyrrelse ved STQ, og angst eller depressiv forstyrrelse, 43%. Det under halvparten. Og det ikke veldig høyt, så det må bare vite at det usikkerhet. Mens for hyperaktivitet det høyere, for atferdsforstyrrelse det mye høyere. Så emosjonell forstyrrelse særlig problematisk her. Det jeg selv tenker og som poenget når det gjelder det med målefeil, det å vurdere de tallmessige funnene med litt skepsis, og så vurdere hvor høye, hvor avvikende de egentlig. For det klart de veldig høye, så det noe helt annet, men hvis de ligger akkurat i grenseområdet, så må man være forsiktig. Ja. Når dere nå skal gjøre dette praktisk, så bør dere altså vurdere hvor avvikende skårene, og så bør du vurdere profil. Dere bør vurdere og det derfor jeg liker det skåringsarket som jeg viste dere i sted, fordi da vil dere på en måte se, ja, dette barnet skårer høyt på emosjonelle symptomer, høyt på venneproblemer, det henger liksom sammen, og så skårer det, eller du får et bilde av komorbiditet, ikke sant? Du skårer høyt både på emosjonelle og atferdsproblemer. Sånn at du ser hele bredden. Det litt av styrken her, at du har mulighet for å se bredden i funksjonen.